Som Marit Lind sa i åpningen, så er årets tema det trygt og sikkert for alle. Er det en sammenheng mellom et godt arbeidsmiljø og pasientsikkerhet? Dagens første foredragsholder undersøkte akkurat det her da hun disputerte i 2022 med avhandlingen Taking Care of the Caregivers, How Characteristics of Work Environments Affects Patient Safety. Kort oversatt så kan vi si at det her handler om hvordan påvirker arbeidsmiljøet pasientsikkerheten. Kirsten Brubakk er sykepleier og har PhD. Hun har vært konserntillitsvalgt og styremedlem i Helse Sør-Øst i 20 år og jobber nå i Norsk Sykepleierforbund. Velkommen, Kirsten Brubakk. Tusen takk for den hyggelige introduksjonen. Utrolig fint å få lov å være her. Ja, akkurat nå, mens vi står her, så er det tusenvis av helsepersonell som går på jobb for å forberede seg til operasjoner, til poliklinisk behandling, til å ta imot barn som kommer til verden, til å følge noen ut av livet. Alle har det som mål. Ikke gjør skade. Og likevel så vil veldig mange av de ha opplevd å ha gjort en skade før yrkeskarrieren er over. Som tillitsvalgt så hadde jeg en hypotese om at det må være noe i arbeidsmiljøet, det må være noe i de rammene vi jobber under, det må være noe i systemet som påvirker at det går feil, utover at det handler om individet. Og som PhD-student så fikk jeg muligheten til å teste ut den hypotesen. Men før jeg skal fortelle dere noe om resultatene fra studiene, så har jeg lyst også å fortelle en historie. Dette er Bella Bailey. Hun ble innlagt i 2007 i et sykehus i Mid-Staffordshire for en brokkoperasjon. Operasjonen var vellykket, men hun var en gammel dame, så hun ble liggende på sykehus. Og hennes pårørende, de observerte det de selv kalte for uverdig pleie. Så i de 8 ukene hun var på sykehuset, så vek de ikke fra henne, fordi de så at sykehuset ikke var i stand til å gi henne det som de mente at moren trengte. Etter at Bella Bailey døde, så valgte datteren å ta kontakt med administrerende direktør for å fortelle om sine observasjoner. Og hun ble avvist. Det var ingen interesse. Men hun ga seg ikke, så hun gikk til en intern kontrollfunksjon i virksomheten. Og da fikk hun brev at hvis hun tok kontakt igjen, så ville hun bli kontaktet av advokat. Men hun ga seg fortsatt ikke, fordi at det hun hadde sett, det opprørte henne. Så hun satte en notis i en avis, og fikk utrolig respons fra veldig mange andre pårørende som hadde opplevd det samme. Også litt sånn hjerteskjærne fra de pårørende som ikke hadde anledning til å sitte og være på en måte pleier for eget familiemedlem. Det resulterte i at det ble gjort utredninger da dette kom i medias lys. Og det ble gjort 5 utredninger av det som har blitt sagt til å være en av de mest sjokkerende skandalene i engelsk helsevesen. Men det var da Sir Francis ble oppnevnt etter mye press fra datteren til Bella Bailey og de andre pårørende, at det ble en offentlig utredning, og hvor det kom en rapport som ga hard merfart til de ansatte som jobbet i førstelinjen. Og det som ble påpekt, det var mangel på kultur. Det var mangel på pleie og omsorg og på ivaretakelse av pasienter i en sårbar situasjon. Dette reagerte både de pårørende og veldig mange andre, ikke minst de ansatte, på at dette som hadde hendt i sykehuset landet i deres fang. Og det ble et såpass stort press at faktisk så ble det gjort en rapport nummer 2. Og da fant man ut at de ansatte hadde sagt ifra. Mange, mange ganger. Vi er for få. Det er for mange pasienter. Det er for komplekse sykdomstilfeller. Vi har ikke kompetanse. Og de ansatte gjorde det som de kunne. Det var nemlig det å gjøre så godt du kan mens du er på jobb. Og da hadde man for lengst sluttet både å gå på toalett og spise lunsj. Men det strakk ikke til. Så i forhold til rapport nummer 2, så kom den viktige erkjennelsen av at
hele systemet, alle ledd hadde sviktet i forhold til den behandlingen som førte til at mellom 400 og 1200 pasienter døde på sykehuset, dette sykehuset, i en treårsperiode. Og det beste rådet som Sir Francis hadde, det var å endre kulturen. Og det er noe av det bakteppet for den studien vi gjorde, som jeg skal bruke litt tid på sammen med dere. Det er nettopp denne om arbeidsmiljø og overlevelse. Vi var veldig heldige og fikk lov å bruke dataene fra den medarbeiderundersøkelsen i Helse Sør-Øst. Og det er store data. Og med de dataene og med overlevelsesdata som kom fra Folkehelseinstituttet, så bestemte vi oss for oss å se på, er det en sammenheng, kan det være noe i arbeidsmiljøet for leger, sykepleiere og ledere som kan påvirke overlevelsen for pasienter? Nå er jo overlevelse i norske sykehus veldig høy. Vi måtte bruke data fra tre år for å sammenligne, for å få nok data til oss å se om det var en effekt. Men selv med en veldig lav dødelighet i norske sykehus, så er det variasjon. Og vi ville se om arbeidsmiljøet kunne forklare variasjon for de som hadde de dårligste overlevelsesratene for pasientene. Vi så på pasienter som hadde hoftebrudd, slag og hjerteinfarkt. Det utgjør jo en veldig stor andel av pasientene som er på sykehus i dag. Og i motsetning til det som publiseres på 30 dagers overlevelse, så vi på 7 dager, for vi ønsket å fange opp arbeidsmiljøet på sykehuset, ikke det som skjedde i hjemmehjelpstjenesten eller etter at pasienten hadde kommet hjem. Og målet var å se i hvilken grad så kan vi finne en assosiasjon mellom arbeidsmiljø og overlevelse for den gruppen vi studerte. Arbeidsmiljø er jo stort og vanskelig å definere, så vår definisjon er de 19 faktorene som er beskrevet i, eller som er det vi spør de ansatte om når vi ber dem om å svare på medarbeiderundersøkelsen. Og jeg skal presentere resultatene for de tre gruppene som vi undersøkte på, sykepleiere, ledere og leger. For sykepleierne så var av de 19 faktorene som de ble spurt om, og hver faktor har flere spørsmål, så var det 12 som var signifikante i forhold til sannsynlighet for overlevelse for pasienten. Og da vi gjorde en videre analyse av dataene, så var det som var mest signifikant, som sto igjen som det aller viktigste, det var arbeidsbelastning. Hvis vi skal prøve å fortolke det funnet, så er det første refleksjonen er at veldig mange ting var signifikante, og det viser kanskje noe av arbeidsprosessen for sykepleiere. Det er veldig mange ting som må være på plass for at du skal få flyt og kunne gi den gode behandlingen til pasientene. Men når arbeidsbelastning er det som står igjen som det mest signifikante, så er det også noe som er ganske intuitivt i det. Har man veldig mye å gjøre, så er faren for at det glipper større enn når det er roligere dager. Så det å ha en arbeidsbelastning som selv er blitt beskrevet å være fysisk for stor, eller for belastende, eller at du ikke har nok kompetanse til de oppgavene du er satt til å gjøre, det vil kunne gå utover overlevelsen til pasientene. Så så vi på leders arbeidsmiljø. Og det interessante der var at vi fant at 8 av 19 faktorer var signifikante, men det var 2 som skilte seg ut og som var likestilt i forhold til å fremstå som de som veide tyngst. Og det var arbeidsglede og faglig utvikling. Og når vi ser på pasientoverlevelse, så kan det jo virke noe fjernt å tenke på at lederne sitt arbeidsmiljø skulle ha påvirkning på pasientene. Men å tenke over det at lederne har jo en utrolig viktig rolle på minst 2 områder. Det ene er at ledere i større grad enn den enkelte ansatte påvirker organiseringen av arbeidet, hvem som er til stede, kompetansesammensetning, hvordan arbeidet er organisert. Men også at ledere i større grad enn de ansatte er de som kan være med oss og sette tonen i en organisasjon, som er bærere av en kultur, som introduserer nye til «sånn gjør vi det her, dette er hvordan vi driver vår enhet».
Det at lederne har glede av og gleder seg over å gå på jobb, og føler at de kan være fornøyde med den jobben de gjør, viser jo også at lederne er påvirket av de rammebetingelsene som de blir satt til å styre under. Og der hvor de føler at jeg får det til, jeg får støtte, jeg blir kanskje sett av både kollegaer og de som er over meg, vil være positivt i forhold til hvordan jeg kan påvirke arbeidet i avdelingen. Så for oss å si det ganske enkelt, så kan en oppsummering være at ledelse virker. Og desto større er da bekymringen når blant annet en studie fra Martinussen og Co. i 2020 sier at hver femte sykehuslege vurderer å slutte arbeidet, men god ledelse er en av de faktorene som kan påvirke til å bli. Eller NSF sin studie som viste at 7 av 10 ledere vurderer å slutte, ikke minst på grunn av arbeidsbelastning. Sist så vi på legers arbeidsmiljø og analyserte dataene for legene for seg. Og til vår store overraskelse så fant vi ingen sammenheng mellom arbeidsmiljø og overlevelse for pasientene. Og da skal jeg ile til å si at på ingen måte så kan konklusjonen være at arbeidsmiljø ikke betyr noe for legene og for den kvaliteten de har gitt på sin tjeneste. Det har det mange andre studier vist. Men likevel så er det grunn til å reflektere litt hvorfor fant vi det ikke? Hvorfor fant vi ikke en sammenheng? Og den ene tingen vi har reflektert rundt er kanskje vi måler arbeidsmiljø, kan ikke si feil, men at vi skulle ha gjort det på en annen måte for legene. For sykepleierne og delvis for legene, lederne så er det veldig intuitivt. Hva er mitt arbeidsmiljø? Jeg jobber på den som sengeposten, eller jeg jobber på den poliklinikken, og her er mine kollegaer. Og når jeg blir spurt om å svare på medarbeiderundersøkelsen, så har jeg en god oversikt over hvem som er kollegaene mine, og hvilket miljø jeg tenker på. Mens legenes arbeidsmiljø blir målt ut ifra legene på for eksempel medisinsk avdeling, men de kan være deltakere av mange arbeidsmiljøer, fordi de er både på poliklinikken og innom mange poster. Og det kan være en styrke. Det kan være at hvis arbeidsmiljøet mellom legene skulle være dårlig, så kan man finne seg bedre arbeidsmiljø et annet sted. Men fra vårt perspektiv så kan det også være at det utvasker noe av dataene våre ved at legene kanskje svarer på en måte som gjør at det er et gjennomsnitt av flere arbeidsmiljø og ikke bare det ene vi er ute etter. Det kan ha noe med legerollen å gjøre. Kanskje er det faktisk slik at selv om det har vært et veldig, man opplever at det ikke funker i arbeidsmiljøet på morgenmøtet, så går man ut og sitter i et en-til-en-forhold med pasienten og lar seg ikke påvirke på samme måte som sykepleierprosessene i forhold til den enkelte pasient. Men det kan også være at vi skal stille andre spørsmål til legene, nettopp for å fange opp hva er viktig i deres arbeidsmiljø for å gjøre en enda bedre jobb overfor pasientene. Så hva er nytt med den undersøkelsen vi har gjort? Egentlig veldig, veldig lite. Men det er norskt. Det er norske data. USA og Linda Aiken, som jeg trekker frem her, har gjort mange studier som har vist at det er en sammenheng både mellom arbeidsmiljø og hvordan det går med pasientene, hvordan arbeidsbelastning påvirker dødeligheten til pasientene, og hvordan arbeidsbelastning påvirker utbrenthet. Men vi har alltid fått høre at amerikanske tall er ikke overførbare til Norge, nettopp fordi vi i Norge har gode arbeidstidsordninger, vi har et regulert arbeidsliv, vi har gode ordninger for de som trenger ordninger som er tilpasset deres arbeidshverdag, sånn at det værende av ansatte i Norge er på en helt annen måte enn i USA. Det vi kan si nå med våre data, er at om ikke det gjelder for hele Norge, så gjelder det for halve spesialisthelsetjenesten i Norge. Det er de ansatte i Helse Sør-Øst som har svart, og det er pasientene i Helse Sør-Øst som har vært med i undersøkelsen. Arbeidsbelastning er en byrde, uansett om du er i USA eller i Norge. Har du for mye å gjøre, så kan det glippe. Akkurat her på det bildet så er arbeidsbelastning målt i forhold til hvor mange pasienter du har, og det, om det på, og i hvilken grad det vil påvirke, har jo selvfølgelig noe å gjøre med hvor mange ansatte du har i utgangspunktet.
Men jeg har lyst til å si at selv om arbeidsbelastning nå blir nevnt som en negativ ting, så har arbeidsbelastning er jo også en av de tingene som kan være veldig morsomme, faglig utfordrende, krevende, men likevel også en følelse av at her er vi et team som får til noe, lykkes vi, dette her har vært slitsomt. Men det forutsetter at arbeidsbelastningen er ujevn, slik at man ikke hele tiden står under konstant press, men at det er mulighet for oss å hente seg. Men utifra det jeg har vist tidligere, og det vi snakker om i dag, så er det viktig også, også å holde fast på belastningen av arbeidsbelastningen i forhold til den kvaliteten du kan gi. Og derfor så er det viktig for meg å snakke om utbrenthet. Utbrenthet er ikke godt definert. Noen sier at det er et arbeidsrelatert stresssyndrom, eller kanskje det er en slags slitasje på særlig helsepersonell som står i krevende relasjoner med pasienter og pårørende. Men det er en måte man prøver å uttrykke at man ser en endring i helsepersonell som gjør at de i større grad opplever denne slitasjen. Og tallene er skremmende. I USA beskriver man det som en epidemi. I England så beskriver man det som en personlig nasjonal og global krise. Og i WHO Europa så viser de til tall fra i fjor at 40% beskriver depresjon. Og 70% av ansatte i helsepersonell i helsetjenesten beskriver at de føler utbrenthet. Dette er en kjempekrise for helsetjenesten fordi det påvirker både den enkelte, men det påvirker systemet. Og ikke minst har flere studier vist at der hvor de ansatte beskriver utbrenthet, så skjer det flere feil. Det går utover pasientsikkerheten. Og OECD har sagt at 15% av helsebudsjettene går i dag med til å rette opp feil som kunne vært unngått i helsetjenesten. Og det er et tankekors med tanke på den verden vi beveger oss inn i. Og derfor så har jeg lyst også å bare ta med et litt sånn større globalt blikk på hvor er det vi er. Akkurat dette bildet her, det er tatt på 10 år etter at rapporten til Sir Francis kom om NHS som hadde sviktet på alle områder. Dette er den store streiken som var i England i fjor, hvor sykepleiere og leger og ambulansepersonell for første gang gikk ut i en storstreik for å si at nok er nok. Arbeidsbelastningen er for stor. Vi klarer ikke å stå i det. Vi mangler kompetanse, og vi klarer ikke å beholde eller å rekruttere nye ansatte. Dette er relevant også fordi at i EU i dag så mangler vi 1 million helsepersonell. Og hvis vi ser på WHO Europa, som er noe større, så mangler det 1,8 millioner. Og det er estimert at det vil mangle 4 millioner helsepersonell i 2030. Det er 6 år til, hvis ikke det skjer noe. Her hjemme så har vi akkurat hatt helsepersonellkommisjonen som har lagt frem sin rapport, og som beskriver noe av det samme utfordringsbildet. Det blir større oppgaver for helsetjenesten, og det er å anta at vi blir færre til å løse oppgavene. Så det å tenke seg at arbeidsbelastningen vil påvirke også i vår helsetjeneste, både med å se til det som skjer i utlandet, som kanskje ligger noe foran oss, også med tanke på hva som skjer i Norge med demografisk utvikling, men også utfordringen med å rekruttere nye inn i yrkene. Både legene og sykepleierutdanningene hadde nedgang i søkertallene i fjor, og det er en trend som vi har sett over flere år nå. Men ikke minst utfordringen med å klare å beholde de som kommer inn i tjenesten. Hva skal til for at vi kan sikre at de finner at spesialisthelsetjenesten er et godt sted å være, og hvor de kan få brukt sin kompetanse, og hvor de kan gjøre en forskjell for pasientene? Utfordringen har vært sett fra det globale perspektivet, at man fortsatt ser på helsetjeneste som en kostnad og ikke som en investering. Og derfor så har EU besluttet å vedta helt fantastiske 60 billioner euro til helsetjenesten, men fortsatt uten å ha de ordentlige tiltakene i forhold til hvordan du skal sikre at dette er et sted hvor folk faktisk vil jobbe.
Så mens vi i Norge fortsatt har relativt noe tid til å så hente oss inn for den fremtiden som ligger foran oss, så er det verdt å skjele til hva som skjer i landene rundt oss. Fordi vi er ikke så ulike som vi velger å tro. Vi så også på en studie, og den skal jeg bare kort nevne, i forhold til pasientsikkerhetskultur. Sir Francis han sa jo at det som var det, hans overordnede råd til NHS, det var også å se på kultur. Og kultur er et viktig begrep innen pasientsikkerhetsarbeidet. Fordi kort oppsummert så handler det om sånn gjør vi det her. Og hvordan vi gjør det her har en betydning for pasientene. Så det å se på kan faktisk arbeidsmiljø også påvirke den kulturen som er i avdelingen, fremstå som en verdi i seg selv å få undersøkt. Og vi hadde store tall. Vi hadde over 90 000 svar fra ansatte i spesialisthelsetjenesten, som sa noe om hvordan de vurderte pasientsikkerhetskulturen i forhold til den store kampanjen vi hadde i 2014. Og vi inkluderte 970 kliniske avdelinger som ikke hadde vært utsatt for noe særlig omorganisering, fordi vi tror at omorganisering alltid vil påvirke kultur. Og det vi fant var at det arbeidsmiljøet som var i avdelingen, det predikerte til dels svarene på hvordan folk anså at deres pasientsikkerhetskultur var. Og så har man sagt det at det å ha en moden pasientsikkerhetskultur, det er positivt i forhold til pasientsikkerhet og i forhold til kulturen i avdelingen. Og en moden sikkerhetskultur det blir målt ved at jeg ville vært trygg hvis jeg var pasient her, som jeg tenker er et veldig godt mål. Og her blir medisinske feil håndtert på en god måte. Og det siste peker på den tryggheten til å kunne si fra at det er rom for å påpeke ting, men også rom kanskje for å komme med forslag til å gjøre ting annerledes. Så og det vi fant som var morsomt var at det var tre faktorer i arbeidsmiljøet som var særlig viktig for å få denne modne pasientsikkerhetskulturen og beholde den over tid, som i seg selv er en verdi. Det ene det var respekten, altså pasientfokuset, at man hadde respekt for pasientene, at man tok seg tid til å gi god informasjon til pasientene. Så sagt litt enkelt, pasienten var i sentrum. Det andre det var tilhørighet. Der hvor de ansatte føler tilhørighet til enheten, der var det en bedre kultur. Det å føle et eierskap til at her er jeg en del, og jeg betyr noe, jeg blir sett, men jeg føler tilhørighet til denne gruppen, gjør også at vi kan gjøre som Paul Batalden har oppfordret oss til mange ganger, en av våre store guruer innen pasientsikkerhet, nemlig at vi alle minst har to jobber. Den ene er å gjøre jobben vår, og den andre er kontinuerlig forbedring. Og det skjer i miljøer hvor vi trives og føler tilhørighet. Og den siste, det er hvor det er en kultur for forbedring. Der hvor vi jobber med forbedring, så påvirker det også pasientsikkerhetskulturen. Arbeidsmiljø og pasientsikkerhet, det er ikke én ting. Det er mange, mange ting som påvirker hverandre. Og det faktumet at det ikke finnes en løsning på pasientsikkerhet, det er først og fremst at det er ikke ett svar. Det er så utrolig mange ting som skal være på plass for at pasientsikkerhet skal være på topp. På engelsk så kaller man dette et wicked problem, og det kan sammenlignes med det å skulle utrydde fattigdom i verden eller håndtere klimautfordringen. Det er så utrolig mange ting som griper inn i det. Men likevel, helt på tampen av mitt innlegg, så har jeg da lyst til å si at skal jeg gi ett råd, så måtte det være, hvis pasientsikkerhet er målet, i de krevende tidene vi går inn i nå, hvor vi skal gjøre strenge prioriteringer, hvor vi skal omorganisere tjenester, ha fokus på arbeidsmiljøet. For jeg er helt overbevist om at den største trusselen for pasientsikkerheten, det er når de motiverte og engasjerte medarbeiderne våre ikke lenger ønsker å jobbe i vår sektor. Tusen takk. Kirsten, tusen takk. Noen skremmende tall, må jeg si.
Vi har fått inn spørsmål fra publikum, og det var et som er så spennende at jeg tror jeg begynner med det. Og da er spørsmålet, hvis du er helseminister, og du kunne innført ett tiltak som kan flytte helsetjenesten i Norge fremover, eller i riktig retning om du vil, hva skulle det ha vært? Ja, det er jo et utrolig stort spørsmål, og det er jo veldig fristende å si mer penger og bedre rammebetingelser. Men hvis jeg er helseminister, så vet jeg at det ikke er så lett som det høres ut. Så mitt svar ville faktisk være å fokusere på ledelse. Ja. Og jeg tror vi fikk en del gode erfaringer til tross for alt pandemien hadde å bringe av krevende opplevelser for helsetjenesten. Der jeg satt som konserntillitsvalgt i Helse Sør-Øst, så opplevde jeg at ledelse på alle nivåer var mye, mye tettere på det som faktisk skjer helt ute i organisasjonen enn det som er til daglig. Da satt toppleder i Helse Sør-Øst og var bekymret for mengden munnbind eller annet utstyr de ansatte hadde som sto i det kliniske arbeidet. Sånn bør det være oftere. At toppen og bunn snakker sammen, og det er jo et viktig også perspektiv i det vi kaller safety two i pasientsikkerhet. Så det å satse på ledelse, og gi ledere ikke bare ansvaret, men myndighet, og se på hvordan vi har sett i våre data, hvordan kan du sikre at ledere trives på jobb, får den støtten, har den lederkraften til å utgjøre en forskjell i et miljø, det er det jeg ville brukt den ene dagen til, og så er det tusen andre ting jeg ville brukt de andre dagene til. Selvfølgelig. Men utrolig bra svart, om jeg må si så. Jeg ser vi rekker et par spørsmål til, hvis du er interessert. Jeg tar et spørsmål. Hvordan kan vi få til i praksis å jobbe med arbeidsmiljø? Hvordan kan vi involvere ansatte til å forme arbeidsmiljøet for å få bedre pasientsikkerhet? Det er et veldig godt spørsmål, og det peker faktisk tilbake til opprinnelsen for medarbeiderundersøkelsen, som vi kalte den i Helse Sør-Øst, eller det som heter forbedring i dag. Det mener jeg er det beste verktøyet vi har gitt spesialisthelsetjenesten i dag, nettopp for å jobbe med arbeidsmiljø. For den er egentlig, i utgangspunkt var den jo ikke tenkt på noe som skulle rapporteres til myndigheter eller til drive forskning på, selv om det er veldig, veldig spennende. Den var jo tenkt at dette er dialogen mellom den enkelte leder og vi ansatte i enheten om hvordan vi vil ha det her. Hvor er steinen i skoen? Hva er det vi må gjøre? Hva er våre mål? Og hvordan må vi rigge oss til? Alt fra hvordan vi tar imot nye, til hvordan vi behandler hverandre når vi har ulike synspunkt, til hvordan vi klarer å etablere faste og gode team som gjør at vi stoler på hverandre, har tillit, eller at vi vet at vi får støtte av leder når vi trenger det. Så det og medarbeiderundersøkelsen og forbedring er på ingen måte perfekt. Men det er det beste vi har. Ja. Så det å holde motet oppe ved at man fortsetter å svare på den, og vi er jo heldige som har en god svarprosent, og så bruke dette til å få til denne dialogen, tror jeg er den aller, aller beste måten å gjøre det på. Men vi kan ikke frigjøre eller frita de som sitter og beslutter rammebetingelsene. Fordi at en del av ansvaret, et ledelsesansvar, må være å også løfte funnene fra disse medarbeiderundersøkelsene oppover til å få de til å handle om sykehus, om ROF, om også et departement i forhold til hvordan vi skal sikre at vi faktisk kan gjøre den jobben vi skal gjøre. Mitt mantra er jo at ingen, altså jeg har vært konserntillitsvalgt og tillitsvalgt i 25 år, jeg har jobbet i sektoren i over 30 år selv, og jeg sier dette med tyngde. Det finnes ikke en sektor i verden hvor det er mer motiverte og engasjerte medarbeidere enn i helsetjenesten. Folk som virkelig vil gjøre en forskjell. Og det at vi har et system som fra min påstand klarer å demotivere de ansatte, er den største ulykken både for tjenesten, den enkelte og for pasienten. Så det å bruke medarbeiderundersøkelsen som ett virkemiddel for å se hva trenger de ansatte for å beholde motivasjonen, hvilke dialoger skal vi ha på alle nivåer for å utvikle oss sammen, det tror jeg er den måten vi skal gjøre det. Og her kan jeg peke tilbake til spørsmålet og si små skritt. Start i ditt eget miljø. Men vær sikker på at lederen har rom til å følge det opp oppover også. Absolutt. Veldig kloke ord. Tror vi rekker et kort spørsmål til. Jeg skal prøve. Vi skal prøve.
Hvordan kan vi balansere kravene til effektivitet og pasientsikkerhet med hensyn til ansattes velvære? Hvordan er jeg ikke helt sikker på om jeg har svar på, men at vi er helt nødt å gjøre det, er jeg helt sikker på. Og det å være, altså medvirkning tar tid, og det er vanskelig, og det er krevende, og av og til så kunne sikkert både den ene og den andre lederen ønske å hoppe og bukke over det. Men det er bare sammen med de ansatte, og også pasientene, at vi finner løsningen. Og det å være effektiv betyr jo ikke at man skal springe fortere, men det handler mye om de verktøyene vi får for å kunne løse jobben. Og slik vi har rigget det til i dag, og nå snakker jeg som gammel tillitsvalgt og ikke som forsker, så er det jo det at vi tar ut gevinstene på forhånd når vi skal gjøre investeringer er et særtrekk ved spesialisthelsetjenesten, som er høyst uvanlig i økonomisk sammenheng ellers. Fordi at man tenker at vi kan inntjene den gevinsten som vi skal ta ut når vi har fått verktøyene. Så dialogen og det å ha realistiske gevinstrealiseringsplaner og gjøre dette sammen med de ansatte og deres tillitsvalgte, tror jeg er i hvert fall en nøkkel. Kirsten Brubakk, jeg må si tusen takk for at du kom hit, svarte på vanskelige spørsmål og delte forskningen din. Tusen takk. Tusen takk. Takk for meg.